Jeg tror kanten er ditt, ass. Ja, slipp han ut. Bare innsatt. Hva er det? Du skjønner. Nei, ikke da med det. Ok. Ah! Hei, så folkens! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Ja! Jeg har really gjort det, så det er heftig. Ja, det gikk ganske. Og du som er kids, har ingenting å si. Eller det livet som er siste dag. Hold kjøpt! Ok. Hei sammen, velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en splitter ny dyp video. I dag er jeg her sammen med Simen Teie! Si Simen Teie en gang til. Da er jeg her med Simen Teie! Hey! Takk for lånet. Herman Dahl. Herman Dahl. Du kan kalle meg Herman. Hei, Dahl. I dag skal vi gjøre den velkjente trenden, nemlig... Shoutout til Sara og Agnetes. Ja, nei, i dag skal vi gjøre si det eller spis det. Yay! Og så er det sånn yay-lyd i bakgrunnen. Yay! Ok. Uansett, folkens. Dagens utfordring, så har Simen satt frem tre klopper for... Klopper? Tre kopper foran oss, med tre forskjellige ting som vi ikke vet hva er. Og greia er, rett og slett, vi trekker en lapp fra koppen. På den lappen så står det en setning, der det kanskje står hvem er den kuleste, og hvem er den kjipeste youtuberen i Norge, ikke sant? Og hvis du ikke ønsker å si det da, så må du si enten 1, 2 eller 3, og så skal du da ta det som er en av de koppene. Så hvis du for eksempel da sier, nei, jeg vil ikke si det, så jeg velger kopp 2. Da må du spise eller drikke det som åpner kopp 2. Ok, åh! Ja. Det var kul vri. Ja. Ok, la oss begynne denne videoen! Wow! Siden du er gjest Herman, så skal du få lov til å begynne. Har du sett hvordan Donald Trump drikker vannet sitt? Nei. Ok. Hva svarer han, men tror? Det er tre fine youtuberer. Hæ? Det er chill, da. Fine? Jenter. Ok. Det er meg, da. Ja, det blir kleint. Amalie Olsen. Wow! Det går, ja! Tre år eldre! Sjekk ut sms-rulletten til... Simen, så skjønner jeg det. Det går med å trykke deg, det går med å slutte av videoen. Ok, 1 av 3. Ok. Stina, ja. Åh. Åh. Tredje. Ja, Martine Lunde. Åh. Oh. Ja. Nå blir Alex litt grønn her. Ok, greit. Da er det min tur. På lappen står det. Det er fra øde. Ja, ja. Hvilken YouTuber kysset du sist? Åh. Oh. Ja, det er... Ja, det er ganske god. Men det er enig, nå må du være helt ærlig. Helt ærlig, bro. Siste YouTuber jeg har kysset var Anna Alyssa Burgis. Ok, vi går videre. Jeg hadde ikke lyst til å spise noe dritt. Hvor har du lagt lappen din? Ok. Åh, nå må vi snart spise noe her. Ok, Anna, har du løyet til en YouTuber at du... det er den fra Sara sin video. Har du løyet til en YouTuber at du ser... Ok. Jeg vet faktisk ikke. Ok, jeg tar og spiser den. Ja, ok, jeg tar en kopp nummer 2. Ok. Ja, det er sånn typisk at den er dritt. Kjør. Ferdig. Er det chili? Nei! Ja, nå hold med igjen. Ok. Nå blir jeg varm bare av tanken. Ok. Men det er ikke ille da. Ja, det er en solid bit. Er det høyere? Ja. Tygg. Du har vann der, i hvert fall. Er det melke her borte? Det går bra. Jeg tror det var litt sært, ass. Jeg fikk trueback. Jeg fikk trueback. Han gikk fortsatt søren. Takk for innholdet. Søren med vann. Det er sånn at jeg dør hver gang man nykker. Ja, det høres. Hvorfor gjorde jeg det? Det var gøy. Tror du det? Ja, nå er det din tur. Nå vil jeg se deg, Ludo. Jeg kønner ikke, ass. Det der er ikke ofte sånn YouTube, sånn, man overreagerer for å få content, men det der var ikke overreagering. Det var ikke det? Det der var tortur. Åh. Ok, neste spørsmål. Ja, beklager for at jeg er litt sånn, ikke til stede resten av... Ok, chili, sier jeg bare. Ja, men her står det. Hvem er de tre siste du har kysset?
Oi. Jeg håpet at du skulle få den, altså. Nei. Nei, jeg sier ikke. Jeg kan, det er bare, nei, det er bare, nei. Det er kjent. Jeg kan ikke gjøre det. Ok, jeg velger kopp nummer tre. Takk for det til meg. Nei, det her var min. Ok, hvilken var kopp nummer tre egentlig? Det var 1, 2, 3. Ja, 3. Ok, nå håper jeg det er noe ille. Hvis det er en faen av sånn chips, som jeg så i stedet, så ble jeg sur. Da ble jeg sur. Det er chillen, ikke sant? Nei, nei. Åh, er det vann oppi? Ja, man skal se litt, ja. Ok. Ja. Ok, så det her lukter som fiskematten min, og det er... Hva er det egentlig? Nei! Nei, det var jeg ikke ville ha. Dried, tørket anus uten hode er det. Det er okay. Fiske. Hva i helvete er det for noe? Å spise i 30 sekunder. Hele inn i munnen. Ok, 1, 2, 3, 4. Ikke så ille. Hva smakte det? Du vet når du er på et feriested, og det lukter sjø. Jeg må spytte ut. Åh, nå ble jeg kult. Åh, det kommer noe økker. Nå begynner å renne. Åh, det er på et feriested, og det lukter sjø. Da er det det smakte. Jeg spiste surstrømming en gang. Er du klar for runde to? Jeg er klar for runde to. Ok, jeg trekker lapp. Ok, her står det. Liker du egentlig Simen Teie? Oi. Oi, oi, oi. Oi, nå er jeg spent, ass. Nei, nå må jeg ta en sånn... Nei. Det er easy. Seth, bro. Åh, bror, da. Ah. Ja, da. Du tar ikke råd til Simen. Ikke la meg henge. Vi la meg henge. Ok, vi fortsetter. Ok. Hvilken norsk YouTuber er finest? Haha, det er litt lett for meg. Nei! Ja. Utenom Anna Birgis. Jeg er enig. Hæ? Ja, utenom Anna Birgis. Ikke sant, alle er enig. Ja, jeg er enig. Ok. Du må være litt utro mot Anna. Nei, jeg må si Helena Vei. Ok. Ja. Ja. Ja, jeg synes hun er veldig fin YouTuber. Ok, neste! Nei. Ok. Hvilken YouTuber liker du minst, utenom hverandre? Oi, og det som er helt ærlig også, hvis du ikke kan si det. Det er jævlig dårlig gjort, egentlig. Jeg må tilse drama du kan skape nå. Nei, du kan ikke. Du kan faktisk ikke. Hashtag Logan på. Nei, men... Nei, du kan faktisk ikke si det. Nei, jeg kan ikke si det. Jeg kan ikke si det. Det er slemt for deg. Ja, det er slemt. Pluss, egentlig så tenker jeg ikke... Det er jo tullt, da. Hvorfor skal man... Se på YouTube om man ikke liker... Ja, sånn. Hæ? Nei, men jeg følger med litt drøy. Ok, så vil du ikke si det? ja, selvfølgelig. Ok, da må du ta en av de tre. Hvem tar du? Jeg tar nummer 1. Ah, da er du heldig. Her er chips med rekesmak. Du må spise to flak. Hva er det? Jeg trodde meg levende. Var det godt? Bro, det her er YouTube. Smaker det ikke? Ok, da er det min tur. Nei! Nevn den beste og verste YouTuberen. Og jeg må faktisk være ærlig også. Det er jo chill, da. Nei, det er det ikke. Nei, det er ikke chill. Nei. Du kan jo bare si at du er den verste, da. Nei, det er å komme seg litt unna. Ja. Jeg synes Henning skal spise noe. Altså, jeg kan faktisk si det. Nei, jeg kan faktisk ikke si den der. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Da velger jeg. Hvem skal jeg velge? Greit. Skal vi ta sammen? Ok, jeg tar sammen. For videoen, for YouTube. Ikke en til. Ja, men det er større bit, Henning. Større, ikke man? Det er en liten... Du er feil, du kan ikke spytte. Ja, men jeg... Det er helt gjerne for meg. Jeg er veldig sånn... Nei! Jeg sølte på Supreme Gensen min. Nei. Helt papir på badet, fort. Rett frem. Bort til... Faen, bort til gangen med... Takk for... Se på det vi stopper. Ja da. Jeg håper jeg likte videoen. Nå skal jeg trene.
Jeg var så nær på å spy, hørte jeg det? Ha det. Ha det bra. Ha det, gutta og jenter. Ha det. Vi snakkes neste tirsdag på fredag. Klokken 15. Nå har jeg sagt det i begge videoene. Vi snakkes snart. Abonner på Simen. Abonner på mandag. Herman. Ha det bra. Faen, Herman. Hey. Så han chiller med livet. Du, det er stresset. Kødder du? Det her var min andre chiller. Faen. Ja.